Institution, die kommunale Kinematografen. Etter de få kinoteater i landet som bygget som selvstendig bygg, og et anlegg som kommunen med dette kan være stolt av. I vestibylen i filmteatret holder billettsentralen til. Den har et jevnt besøk av folk som vil sikre seg billetter i tide. Siden filmteatret åpnet sine porter våren 1927, har publikumsbesøket vært i stadig stigning. Kinoen er populær som aldri før. Kinokøen kunne ofte bli faretruende lang, men det er jo nettopp tegnet på at kinoen er populær. En får trøste seg med det gamle visdomsord mens en venter på å komme inn. Den venter ikke forgjeves som venter på noe godt. Og ett er sikkert, en går sjelden eller aldri skuffet fra en forestilling i filmteatret. Når en kommer inn i salen, legger en straks merke til det fornemme proscenium med det rike fløyelsforteppet og det stilige scenearrangementet. De bekvemme klappstoler og det behagelige lys gjør at en alltid liker seg i filmteatret. Og filmene som vises er alltid av høy kvalitet.